그냥 좀 쇽 때려 스피. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Hei og folkens, så har jeg akkurat hatt min siste live-økt i dette kurset. Og nå skal jeg og Tone og Caroline, min gode venn og nabo, vi skal grille og lage pannkake. Pannkake? Jeg ble i henne mamma. Så skal vi isbade i havet. Det er veldig utypisk meg å gjøre. Jeg skjønner ikke at folk vil utsette seg for sånn pess. Nå har jeg litt sånn ambivalent følelse i mitt liv, fordi at det var den siste økta i kurset. Og det er på en måte det jeg har hatt som hovedjobb nå. Så nå må jeg bare sjokke kroppen. Så nå gjør jeg noe veldig rart. Jeg tar på meg ullrundtøy over bikini. It's the first time for everything. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this world. Det verste jeg vet er den jævla drittsaken her som bare... For det første holder jeg det der, for jeg har dregt den opp, og for det andre når jeg gjør sånn, så skriver den ned. Men den er så fin. Finhet kommer over kvalitet. Fin skal det være om du har hold i ræva, det kjenner jeg vet. Fin skal det være om hold i ræva, egentlig. Du har hold i ræva. Fiskeboller lever i havet. Å, fy faen. Det føles veldig rart å ha på seg bikini her, skal jeg innrømme. Skal jeg virkelig ta og innrømme. Filmer du? Hæ? Filmer du? Ja. Hva faen? Faen, jeg må bare føne håret i 2 sekunder, så er jeg klar. Føne bort svetten. Du ser noe ut. Så fett og deilig ut. Ja! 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 Å, jeg hørte det fra min egen søster. Dagen er allerede veldig bra. Hvor lenge var det vi hadde opp sin sikkert leilighet her? 3 måneder. Vi har kommet oss ut, og nå står vi her og snakker om hva faen kom vi inn på det for? Jeg spurte jo Tone, hvis hun skulle skrevet testamentet sitt nå, om jeg hadde fått hva jeg hadde fått. Så det ble samtaleevnet nå i hvert fall. Nå skal vi inn på butikken, og så skal vi kjøpe sjokolade, familien og kjeks og melk. Du må gå litt sakte, for ikke jeg blir sakte, for da er det gjort. Så! Endelig! Right. Så er vi klar. Ser ut som vi skal på overnattingstur. Dette er fordelen med å bo på Bygdøy, det at du er rett atmed de beste... Hvor ble det av, Karoline? Å, der. De beste turstiene, rett rundt hjørnet. Jeg er litt løst til det. Tenk å bare være helt naken og helt fri i livet. Ja. Sikkert ikke. Ja, men sånn, jeg har en venninne som gjør det. Og hun sier at å kunne være toppløs, kan gå ned her. Hva sa du? Det gjorde jeg. Jeg var på aleneferie i Spania en gang, for snart 3 år siden. Det var så deilig. Jeg drakk meg full, da. Men det var så jævlig befriende. Det er det. Jeg gjør jo alltid det i Syden. I don't give a fuck. Tenk at vi bor her, people. Synes du det er fint her? Nei! Slutt å nå! Nå blir det en fin tre. Ja, det kan bli her. Det er en ukes tid med den oppakningen der. Bade først. Bade, ja.
Kjenner du han? Nei! Fikk det på kamera! Ja, tenk om han ikke hadde hatt humor da! Goals! Ja, vi klare for å bade da? Sånn her? Jeg har sett masse pingviner dette. Det blir liksom 4 år enn med en gang. Hvor kommer denne inn i prosessen? Faen, jeg begynner å grue meg til den badegangen. Nei! Du er syk i høyet. Dere vet når man har vært ute lenge, og så kommer du inn og så begynner du å klø på ræva. Ja. Åja. Det er sikkert bare for at det blodet kommer tilbake. Det er jo bare lettis. Det er 6 tall, så du husker det sikkert ikke å legge her. Nå? Men jeg kan bare... Du begynner nå? Ja, 18 min. Jeg lurer på hvorfor vi gjør det her først, men jeg har fått beskjed om at vi skal hokke kroppen. Hokke litt. Kroppen skal hokkes. Å, jeg lurer på hvor kaldt det er. Ikke stå der og lurer på det. Det kan være det gode til å kjenne på. Det er jo syk i høyvet! Nei, fy faen! Men! Dukk! Ja! Nå kan du begynne å snappe nå. Hæft kukksnabelen, altså! Nå ser man at jeg har rikt her. Hæ? Jo, den er hvit for at den er død. Æsj! Ja. Fort å kle på deg. Nei, jeg må ha varmen her litt først. Du vil ikke få varmen av det der. Nå er jeg survival mode. Du skal få varmen først, da. Ja. Jeg er litt usikker på om jeg filmer hele seansen, fordi at... Med kamera? Det er sånn som står og piper ute i sjøen. Det høres ut som sånn der heilo-ful. Var det meg, det? Her har du jævelen som fikk oss med på det her. Syk. Nå var du pen. Bare... Sånn, ja. Gåsner og renner. Der, ja. Fryser dere nå, liksom? Nei, ikke helt opp. Nei, nå var det faktisk jævlig digg. Sykt nok. Okay, neste gang vi hører det. Ja, er du med på det? Ja. Du kan låne min bikini, herregud. Jeg er så jævlig fornøyd. Nå skal jeg låne. Ja, bra. High five! Ingen klapper. Nei, hva jævlig rart. Hva gjør de her, da? Og kakao, og pannekaker. Du klarer deg uten sjokoladefamilien i 2 timer. You had one job. Shut the fuck up. Tror du det er plass til 4 appelsiner? Jeg er klar for 4. Jeg hadde en liten knekk, men det hører med. Hvordan kan du shotte rødsprit? Hvis du er desperat med. Det går an, men da kommer du til å spise som en gris etterpå. Eventuelt dø på stedet. Bane, ja, sånn at du drakk antibak i kaffen. Det er jo livsfarlig. Det er mye antibak som lukter tequila, da. Ja, det er mye av den der nye som lukter skikkelig hjemmebrønn. Det lukter helt jævlig. Sitt av meg, kjære, jeg går! Jo, se her! Til og med første pannekaka blir bra. Nå bryter vi alle naturlover her. Nydelig. Se på den, da! Vanskelig å gjennomføre, liksom. Det er viktig å sette seg realistiske mål. Ja. Det kommer hunden igjen. Oi, oi, oi.
Hvor var de koppene? De har du. Ja, har den jo det da. Kan vi stole på noe her? Herregud, så digg! Kommer du deg med her nå? Peter Tina. Der. Å, fy faen. Det er så vidt jeg møste all min integritet. Takk. Ambivalent. Har jeg? Da er det vel kanskje ett nytt ord. Hva betyr det ikke? Ambivalent, da har du rart om det enten er positivt eller negativt, tror jeg. Det er litt begge deler. Nei, da har du motstridende følelser. Om svigermor ramler utenfor stupet, på en måte. Ja. Det er litt trist, men det er litt godt også. Jo, det var det jeg sa. Litt trist og litt glad. Ja. Du må få plasse. Nei! Vi spiser smør, du blir tjukk. Pass på at de ikke angriper. Mm. Det er jo sånn folk burde med dem, i stedet for å dra på jakt, fordi de bare lurer dem opp i sånn primuspanne. Det er vel ikke dumt. Lager seg jo sånn ferdig, og så bare... Ja. Kan du ha lagt bak i det? Sikkert. Obviously. Good. For du tenkte også det sent. Ja. Hva skal du lage igjen? Taco. Tacos! Tone, det er fredag. Hvorfor spiser jeg feskekake? Jeg vet ikke. Hva faen? To sekunder. Jeg må ringe deg opp igjen. Hæ? Din samtale er satt på vent. Hvorfor spiser du drit? Jeg vet ikke om jeg glemte at det var fredag. Din samtale er satt på vent. Ja, den trenger jo ikke å si det hele tiden. Your call has been placed. Det er det verste jeg har vært med på. Har du satt på vent? You have been placed on hold. Du har blitt satt på vent. Hva vil du gjøre det der igjen? Dere skjønner at sist gang så var han, nei, jo Fanny der og var der 30 minutter før jeg var der og bare sto utenfor. Skjønte du hva jeg gjorde nå? Jeg snakket til kamera. Ja, du overvåker 24-7. Ja, det er sånn. Nå skjønner alle hva vi mener. Så slipper noen å føle seg utenfor. Ja, vi er en inkluderende gjeng. Ja. Herregud, alle skal få. Ja. I'm making tacos to my brother. Yeah, hello brother. Hello. Hello, look at my new AirPods. Very nice AirPods. Thanks. Har du sett meldingen min? Skal vi slå over til norsk, det blir så litt sånn, uten at du sier bra. Nei, har du sendt meg melding? Det har jo seg slik at du er udugelig, da. Ja. Tone, du synes at du hadde litt mye mening i deg borte. Are you? Are you? Yeah, you really, you really, you really, you really have... Bitch, can I borrow these? Since you're asking me so nicely. Jeg blir jo drept av dem som skikkelig. Hva hadde du drept av meg? 3, 2, 10. Vet du hva jeg hadde gjort hvis jeg skulle drept deg? Jeg hadde frosset deg ihjel. Se for deg dette, jeg står over deg sånn. Tina, du har det travel. Hå kjøpt! Jeg drept deg! Jeg har sett for meg det. Trykk ned.
Hei, du, jeg har et dilemma. Enten så går jeg om 2 minutter og rekker bussen, og så er jeg der når jeg skal. Eller så er jeg der 10:30 og får hentet de nye skoene mine i tillegg. Det ganger meg veldig at du ble opp. Ja, ikke sant? Det var det jeg visste at du ble å like det. Jeg tror vi burde gi bort noen jakker, jeg vet hva faen. Jeg har fått mye penger, liksom. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med alle pengene mine, liksom. Jeg tror jeg skal investere i noe... Stocks. Stocks. Birkenstocks, liksom. Du har sklidt på isen. Ha! Jeg sier bare at jeg blir påkjøpt for litt ekstra street cred. Gjør det. Så greit nok, det er kanskje ikke det mest normale å stå og åpne en sånn unboxing-video akkurat her på busstoppet. Det er fett kaldt. Men de trenger ikke å stirre som om jeg er en fucking nerd. Skal hun bli arrestert om? Jeg fikk jo på en måte ikke... tid til å skifte før jeg dro, da. Når jeg har nye sko, da føler jeg at jeg kan conquer the world. I hvert fall hvis de er så jævlig hvit som de er. Jeg kom hit om siden. Jeg kom meg hit. Noe som heter trikken. Hvor mange uker er det i et år? 52. Vet du hva jeg liker best med deg? Nei. Du har sånne fakta. Jeg trenger faen ikke å slå opp noen ting. Jeg er ganske stolt av de 2 mange uker. Du skulle ikke reagere på at det var det jeg likte best med deg, eller? Nei. Jo, altså det er kjempehyggelig, men når du sier det til kamera, så høres det ut som på en måte du er veldig dum. Åja, shit, kanskje jeg skal klippe det ut? Ja. Takk. Hvor faen du kjøpte den her til meg? Vi skal sitte lenge, altså det er fredagskveld. Vi jobber og sliter. Tenk at det har blitt sånn at det mest underholdende som man gjør for tida på en fredagskveld er å være her og trene. Jeg liker det litt. Jeg liker det også. Det er ganske lettisk liv, egentlig. Jeg får ofte lattekraft, liksom. Du er litt som Kristine. Du sa du prøvde skoen på bussen og bussen til og med. Ja, jeg måtte jo det. Og jeg synes det er helt fjernt. Jeg blir 4 år når jeg får en pakke, så jeg må... Det har dere til felles. Nå ser det ut som det er en av oss som sitter med sånn buddha-stilling. Buddha-stilling, veldig. Du er sprek, Kristine! Takk! Både sent unna litt plama. I really want to turn 23. Hæ? Why? Sånn at du kan komme ut på alle de feteste klubbene du kommer. Nei, da vil jeg bli 25. Ok. Hvorfor vil du bli 23? Har du et mindre verdienskompleks? Jeg tenker liksom at du er... Hva tenker du at jeg er? Maks like gammel. Ser du det? Har du tenkt å si noe? Nei, jeg så det ikke, men jeg føler at du alltid har litt mørke toner. Oi! I look fucking horrible. No! Jeg elsker at du har på deg sånne genser, det er veldig kult. Annu kom jo godt til deg, spist deg, jeg spist sukker. You are a sugar high! I'm a sugar high! I'm on a sugar high! Hi! Jeg må passe på å ikke synge for lenge, for da kan videoen bli tatt ned av rettigheter sånn siden. Kan du vise kamera hva du har tatt med til kveldsjobbingen vår? Ja. Åja. Ja. Bare la det stå der. Super tips for super damer. 30 sekunder. Skal vi ikke åpne den nå? Nei, vi skal ikke åpne den nå. Vi trener det først. Senere.
ikke stå på meg. Spidde meg på den loppen her. She did it! I did it. Den var fin. Den var kjempefin. Jeg trodde det var en sånn sportsbål, liksom. Skal jeg fortelle deg det her, Emma? Ja, men se du først. Nei, først meg. Nei, først meg. Ja! Jeg gidder ikke å trene. Jeg er den beste PT-en du kunne tenkt deg. Det er bare sånn, nei, jeg gidder ikke å trene. Nei, men du, vi går og spiser. Vi spiser litt potetgul, jeg spetter helt dit. Faen, så brun du var nå. Jeg vet det. Nei! Så søt mamma er. Er det mora din? Ja. Satan, så babe. Vi har pene mødre, det lover godt for oss. Mm. En dag kanskje vi og familie pene. Ja. Nei! You missed. Nå venter vi på Tina. Jeg kom for en halvtime siden. Og Tina er ikke klar. Hun skifter. For det er en halvtime rødt, hvitt og blått. Er det ikke flott? Det ser på meg. Jeg driter jo i det. Blått, rødt. Fitt. Det ser veldig bra ut, men jeg synes at jeg matcher Norges farge best. Du, den der er svart. Oi! Jævla orm! Kan du ta den? Ta den! Ikke ødelegg den. Ja, det her er sånn... Hæ? Jeg har lagd en liten video til den, som ikke inneholdt en jævla skit. Og er det her til deg? Ja, på kamera. Til mine subscribers? Ja, og den ene min. Det er faen sant. Til deg som skrev til Fanny at du begynte å abonnere på YouTube-en hennes. Tusen takk. Du er den første abonnenten du har fått på sin ikke eksisterende YouTube. Tina gir meg faktisk en cut nå av inntekten hennes. Mm. Ja. Jeg tjener jo cirka 2 kroner i året, så det blir 50%, det er litt. Det er ganske mye av det, altså, men takk. Det blir for mye å regne ut for meg hvis vi tar noe. Tina liker det så rett frem som overhovedet mulig. Rett frem. En spade er en spade. Men en spade er ikke en spade. Hæ? Hva er det da? Ikke si at det er relativt. Nei. Men en spade for deg er ikke en spade for meg. Det kommer an på jobben som skal gjøres. Du vil kanskje ha en spade for å digge ut hull, mens jeg vil kanskje ha en spade i gull for å vise naboen. Dette lærte jeg om i dag. The job's to be done. Du synes jeg ble veldig sånn pervers nå. Ja. Jeg gidder ikke at du skal ha skjevlig brun. Se at du sitter og nyter dette. Hei. Hun er fra Harstad, så hun har gode brunfarge, Jenny. Har du hatt piercing i navlen? Best. Kan du ingenting om meg? Jeg har hatt piercing. Du visste at jeg hadde bodd i Italia et år. Jeg hadde en piercing i navlen. Jeg hadde hatt en piercing her. Nei. Jo. Nei, du har faen ikke det. Har du kjent meg i det hele tatt? Du vet at jeg har vært den største sånn der, hva heter det, emo-jenta noen gang. På ungdomsskolen. Har du hatt? Her. Det var drømmen min da jeg bodde i Italia. Sant. Og jeg, i leppa? Ja. Æsj. Sånn. Jordel, jeg kan gi. Akkurat sånn de snakker. Bare meg sånn. Jeg hadde en god venninne og en bad god venninne. Mm. Egentlig var det bare du som var skizofren hele tiden. Det var en person. Du er sikker på at det har vært i Italien, takk. Nå ble jeg litt usikker. Hva skal vi trene? Fortell meg hva vi skal trene, så skal jeg starte. Ok, legg opp økta sånn fort. Ok. Pull-ups. Supersettet med gående utfall. Uff. Ja, sittende roing da. Med hip thrust. Og så siste er militærpress. Supersettet med biceps med stang. Jeg har aldri tatt biceps curl. Nei, da har jeg bare gjort det. Ok.